ungdomslitteraturpris. Ja, jeg og datteren min, Kaja, som på den bildeboka her. Det er veldig, veldig spennende at barnelitteratur får lov til å bli sett på som kvalitetslitteratur. Det synes jeg er veldig fint, og det synes jeg er på sin plass. Selvfølgelig er det kvalitetslitteratur. Og det er fint at Nordisk Råds litteraturpris, som henger så høyt, og som betraktes som så viktig, at de da har laget et eget lite rom i prisen sin for den type litteratur, da, barnelitteratur. Hva tror du det betyr da for barnelitteraturen? Jo, det setter mer fokus på barnelitteraturen. Og veldig mye av barnelitteraturen er jo allalderlitteratur. Altså bildebøkene i denne kategorien, de kan leses for alle aldre. Og det gjør at kanskje folk som da følger med på Nordisk Råds litteraturpris, kulturmiljøer, kanskje de ser at barnelitteraturen er ikke bare for småbarn, det er ikke bare lekebøker og pekebøker. Det her er høyverdig kultur. Det er et eget uttrykk, det er kunst. Og blir tatt på alvor. Ja, precis. Vil du kort berätta lite om boken? Jo, den boka her, det er jo på en måte en bildebok. Og bildebøker, på en måte kan du si at bildebøker ikke er en undersjanger av barnelitteratur. Da. Det er et eget medium som snakker med to stemmer, altså med uttrykket, det visuelle uttrykket, og med det verbale uttrykket. Og sammen så er disse to uttrykkene, de er med på å lage en helhet som er symbiotisk, hvor det ene bildet ikke kan eksistere uten andre teksten, hvor teksten ikke står godt uten bildet. Så det er en helhet, og det, den måten å jobbe med tekst og bilde på er veldig, veldig spennende, synes jeg. Det blir litt på samme måte som ja, opera, som jobber på den måten med musikk, eller tegneserie, som jobber på den måten med bilder og replikker. Altså det er et eget medium. Og på en måte så synes jeg at den type bildebok som medium da er mer i slekt med teatret, kanskje, eller i hvert fall dikt og teater. Det er lite tekst og komprimert tekst. Og samtidig så er hvert oppslag, og det synes jeg er ganske gøy, hvert oppslag er en scene. Så når barnet, eller en voksne, eller en gruppe av barn sitter og leser, så får de en scene her med en situasjon, og så blør de om. Åh! Ny scene, ny situasjon. Og altså, dette her, det er det som på en måte blir det teatralske da, hvor det blir i slekt med teatret, hvor man da får the drama of the turning of the page, som det heter, altså det magiske øyeblikket, når oppslaget forandres, når bildet og bladet vendes. Og det er bildebokas magi. Samtidig, det er jo noen som mener Ulla Redin for eksempel, som er en sånn stor barnebildebok-teoretiker her i Sverige. Hun sier jo at bildeboka, det er barnas kunstgallerier, barnas kunstutstilling. Det er den måten barna møter bildeuttrykk, visuelt uttrykk, altså kunst. Og veldig ofte når man ser på bildebøker i Danmark, i Sverige, i Norge, Færøyene, Island, ja, egentlig i Norden, de har et veldig høyt nivå på det kunstneriske uttrykket, både på teksten, litterære uttrykket der, og også på bildene, det visuelle uttrykket. Så du har egentlig veldig et høyt kunstnerisk nivå da, i bildeboka. Så jeg opplever på en måte bildeboka som har et veldig stort potensial da. Mm. Er det her noe som du ser som karakteristisk for den nordiske barnbokslitteraturen? Ja, det synes jeg. Jeg synes at det høye kunstneriske nivået, det skiller seg fra verden ellers. Mm. Altså selvfølgelig så har man fantastiske bildebokskapere. Sean Tan i Australia, eller Kitty Crowther i Nederland eller Belgia. Eller Wolf Erlbruck i Tyskland, altså fantastiske bildebokskapere, men hvor man da, mye av det som utgis, det er kommersielt og flott og banalt, og egentlig ganske uten det kunstneriske nivået, da, kunstneriske kvaliteten. Så jeg synes jo det nordiske, og vi har et eget blikk, spesielt på bildebøker, som et kunstnerisk rom,
Og som da også det alle alderperspektivet, altså hvor dette her bøker som kan være for alle. Voksne, barn, ungdommer, gamle. Ja. Finns det noen skillnader i nordiske, blant de nordiske länderna? Og håper å si, det går litt mer på hvilken enkeltpersoner som finns da. Altså fram til Oscar K. kom med sine veldig dramatiske bøker, så som Børnenes bedemann, Leieren og Idiot. Før han kom, så ville jeg på en måte sagt at dansk barnelitteratur mye mer humoristisk, underholdende. I Norge så har vi på en måte refleksjon og mørke. Det mange bøker som handler om døden, det alvorlige temaer, dramatiske temaer. Men i Sverige er det kanskje litt som vært litt lettere tone der også. Og i Norge er det liksom den representanten for de mørke bildebøkene, den mørke historiene. Men så dukker det opp, altså Oscar Koda og Dorte Kjærebekk, som da lager disse fantastiske, spennende og skumle, forferdelige og farlige og vidunderlige bøkene som de lager, som er stor kunst da. Jeg ser at du har med deg andre bøker. Ja, jeg visste ikke helt hva vi skulle snakke om, ja. men jeg har vært veldig opptatt av tabuområder da, for barn. Og jeg har mange prosjekter hvor jeg har jobbet med vanskelige ting, sånn som psykisk sykdom hos foreldrene, sånn som vold i hjemmet, sinna mann, altså den arge, den er på svensk og på dansk, den vred mann, tror jeg der. Og den handler altså om en vold hjemme, om mishandling. Det høres jo fryktelig dramatisk ut. Og jeg synes det er spennende å utforske den type tabuområder og mørke områder, kjellere, mørke kroger og skygger, for å se at også dette her kan være et tema, et motiver, emner som kan være viktige for barn. Og det er viktig at den type bøker finnes, fordi at den type barn finnes som lever i mørke kroker og kjellere og i skyggen. Som også, det trengs også bøker for å vise den siden av livet, den siden av en barndom. Og jeg har vært veldig opptatt av det, av den type bøker. Og den type, jeg går dit hvor det er mørkt. Jeg liker mørket, synes det er spennende å jobbe med mørket. Og utfordrende, også i forhold til å skape skjønnlitterær tekst da, rundt dette her. Poetisk tekst. Og også tekst med et handlingsplan, hvor barn kan synes det er spennende eller interessant å lese, ikke bare den voksne lese. Du har skrevet mange, mange bøker. Ja, jeg har vel skrevet en 60 bøker, tenker jeg, men mest for voksne. Mest for voksne. Ja, så når jeg dikter, da, det er det jeg først og fremst er. Men i de siste 10 årene så har jeg skrevet for barn, mye barn for barn. Og så har jeg, altså de som er de bøkene her, sånn som boka om vold hjem, og om døden, og om alkoholisme, omsorgssvikt, psykisk sykdom, de er mannen min som har tegnet. Mens nå, disse bøkene her, krigen, men også disse her, det er datteren min som har tegnet. Så det er litt sånn familieprosjekt da. Det er morsomt å kunne jobbe nært og tett. Og sammen i forhold til det, at det visuelle og det verbale, at de kan jobbes fram felles sammen. Nordiska författarbesök. Ja. Det er et prosjekt som finansieres av Nordiska ministerrådet. Og der de nominerade för Nordiska rådets barn- och ungdomslitteraturpris turnerar runt i Norden ja. I skolor. Och Grodale har varit på Grönland. Jag var så heldig att jag fick låta resa till Grönland. Jag har aldrig varit på Grönland förr. Jag är inte säker att jag kommer tillbaka heller, för det är dyrt och det är vanskligt att komma sig med fly för att komma sig fram. Og det var en fantastisk opplevelse. Der var det moskus, jeg så moskus også. Og isfjell som kom drivende, masse isfjell ute i fjorden som kom drivende forbi i september.
Altså når det sommer nesten her i Sverige og i Norge, så kommer isfjellene. Vi blir besittende fast i en bitteliten bygd som heter Sisimiut, på grunn av snøstorm. 20 centimeter snø kom i september, så det var en fantastisk opplevelse. Det var store betongbygninger med små balkonger hvor det stod spent ut isbjørnskinn. Det hang tørrfisk til tørk på tørkesnorene. Det er spennende. Utenfor byene så var det 300-400 hunder bundet som hylte og ulte og bjeffa, så det var et vanvittig leven. Det var så eksotisk, det mest eksotiske og spennende stedet jeg har vært, tror jeg. Så det var veldig moro. Takk! Men jeg så at du var sammen med deg. Det var Kaja og jeg, ja. Ja, som reiste en uke fra et sted til sted. Og vi var på gymnasiene, altså videregående skoler, og folk var tausere. Det var spennende, det var en annen kultur i klasserommene, mye mer tause. Så flinke og søte mennesker, men stillere. Vi måtte jobbe mer for å få dem til å snakke, til å komme med sine ting. Jeg tror det er en del av kulturforskjeller, det med tausheten. Å være stille og tenke, holde tilbake. Så det var ganske spennende, synes jeg. Ja. Hva var det for språk som vi? Ja, vi snakket på norsk. Ja. De har jo dansk, de lærer jo dansk på skolen, så det var meningen at vi skulle kunne forstå hverandre. Mm. Men de synes nok det var vanskeligere å forstå oss enn det var for oss å forstå dem, når de snakket på dansk. Så da var det kom noen og snakket litt på grønlandsk innimellom. Det var en lærer som kunne litt grønlandsk og oversatte litt av og til. Men vi hadde oppgaver. Vi leste og fortalte, men så hadde vi også oppgaver med å personifisere. Altså, hvis sorg, da, hvis sorg var et menneske, hva slags kropp har sorg? Er det en kvinne eller en mann? Er det stor eller liten? Er det ung eller gammel? Hvilken farve? Hva slags tøy? Hva gjør sorgen når han kommer eller når hun kommer? Og da ble de veldig ivrige. Da ville de ikke stoppe. Det hadde de ikke holdt på med før, så det var veldig morsomt. Hva er det for type av litteratur som grønlandske ungdommer? Jeg kjenner jo ikke så godt til grønlandsk litteratur, det gjør jeg ikke. Men slik jeg forstod det, så leser jeg mye romaner. Det var nok overraskende for dem med bildebok for voksne. Altså at jeg skulle komme og lese bildebok for dem, 18-åringer, 17-åringer. Hæ? Vi er ikke barn! Men de forstod etter hvert at ok, bildebøker kan være for flere alder og flere generasjoner. Så jeg tror det var veldig overraskende for dem. Men det er overraskende for mange, det at bildebøker ikke er for små barn. Man tenker ofte det. Kan man se noen forandringer i barnbokslitteraturen? Jeg tror nok at vi kan se, nå har det vært en periode med dystopier, for eksempel, da, i romanene og i den type prosjekter, altså grafiske romaner og romaner for ungdom, da er det veldig mye dystopier. Og man har jo også den young adult-sjangeren, altså den sjangeren hvor man da er ungdom, men også voksen, altså den perioden der, som egentlig strekker seg helt fra 12 år til 90. De har på en måte oppstått som en egen gruppe, da, synes jeg, innenfor romaner. Hvor det er sex, og det er alvorlige ting, men samtidig så er det tilrettelagt i forhold til at det er veldig handlingsdrevet og spennende. Så det ser man jo egentlig ikke bare i forhold til nordisk litteratur, det ser man i hele verden. Altså at ungdomslitteraturen flytter seg et hakk oppover til å bli liksom inn i det voksne.
Men sånn som i Norge, hvor vi har hatt en gullalder på bildebøker på 80-tallet, 90-tallet, så ser vi at på en måte den fokuset på bildebøker som vi hadde da, det var før Sverige og Danmark begynte med det. Og i Norge så har vi hatt et økonomisk fokus på bildebøker, det vil si vi har noe som kalles Kulturrådets innkjøpsordning, altså at alle bildebøkene av kvalitet, de kjøpes inn i 1500 eksemplarer og fordeles rundt på bibliotekene. Noe som er fantastisk, det er helt fantastisk, for det blir lønnsomt for forlagene å gi ut bildebøker, det blir lønnsomt for forfatterne og for illustratørene, kunstnerne, å lage bildebøker. Og da kan man få et fokus på bildebøker som da ikke er kommersielle. For hvem er det som kjøper en bok som krigen? Altså julegave, bursdagsgave, mormor kommer med en ny bok. Gratulerer med dagen. Det er ikke altså noen bursdagsgavebok. Og den ville hun hatt vanskelig for å selge, tror jeg, i andre land. Og vanskelig for å bli trykt i andre land, nettopp fordi den ikke er kommersiell, da. Men kanskje likevel viktig. Så takket være den type økonomisk ordning vi har i Norge rundt bildebøker, så har vi fått en veldig, veldig rik bildebokkultur, og vi har fått et veldig høyt nivå på bildebøkene våre. Vi har uforholdsmessig mange utgivelser, og noen som er i verdensnivå, da. Og det er heldig for oss. Det var sånn i Sverige også før. Men det er en, ja, det er en, når det blir hardere tider økonomisk for bøker, for bildebøker, de må leve klare å tjene seg inn for å ha retten til å bli trykt. Noe som gjør at det er vanskelig å leve et ikke-kommersielt liv, da, som bildebok og som tegneserie og som barnedikt. Altså, det er ikke populære sjanger som gavemessig, da. Og det er et problem. Ja, og i morgen er det prisgalan for Nordiska rådets priser. Hva tenkte du når du ble nominerad til den prisen? Ja, jeg tenkte, oi, det er selvfølgelig hyggelig at noen har sett boka vår, og at noen har opplevd at den har vært viktig eller fin. Jeg er veldig, veldig glad for det, og er veldig glad for at det finnes denne prisen, som da gir fokus på barnelitteratur, bildebøker, barneromaner, barnedikt, at vi blir tatt på alvor, at disse bøkene blir tatt på alvor, på lik linje med voksenlitteratur. Så det er jeg veldig, veldig glad for. Jeg er helt 100% sikker på at jeg ikke vinner, eller at jeg og Kaja ikke vinner med boka vår. Det tror jeg ikke. Jeg tror egentlig at den kan være litt for mørk og litt for dyster for å kunne være noen vinnerbok, da. Men det er jo ikke noe. Det er fint at det finnes denne prisen, og det er fint å få lov til å være med rundt. Og det hadde ikke vært for det, så hadde ikke jeg fått reist til Grønland. Ja, men det blir en bra avslutning på intervjuen. Takk. Fint! Takk, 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 takk til dere.